Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mange tror vi har hjerneskader, forfulgt av media og mange tusen gærne damer som vil ha oss lagt ned. Fuck dem, fuck det. Vi vokser sakte og sikkert med fokus som et kikkert har. Det er ikke rart at feminister klikker snart. Drapstrusler, avhør, bøter og rettsaker, men ingen nevner donasjonene til kreftsaken. Samler inn festlaken til de mest svake, men allikevel er mannegruppa blant de mest hater. Du veit det blir det hvor du sugde på en har gjort at en millionær, for bloggen fikk flere klikk. Så ikke skyld på oss, du betaler med din eks. Benerden legger kamera ned når dere har sex. Og slutt å diss Ottar, for det er ikke noe vi godtar. Når du disser hele gruppa, må du regne med et motsvar. Mannegruppa Ottar, ei Facebook-gruppe som har fått masse oppmerksomhet for å ha vært en plattform for blant annet skikanøse og kvinnenedsettende kommentarer og spredning av intime bilder. Vitser om pedofili, incest, voldtekter og drap har gjort at mannegruppa Ottar på Facebook har skapt avsky og sinne blant mange. Mannegruppa Ottar, medlemsantallet øker. Feminister overvåker gruppa vår og søker etter små glipp. Noen som skriver dritt, rapporterer inn til Kripos, VG og politi. Hvis du tror du redder verden av å fjerne hele gruppa, så er det ganske åpenbart at hjernen din har slutta å tenke logisk tankegang, nå er du helt på tuppa. La meg fortelle deg noen ganske ærlige ting om gutta. Vi er 2,6 ganger større enn hva militæret er. Hvis du tror alle er drittsekker, tar du jævlig feil. Du må ikke tro på alt media lærer deg. Ottar er ikke så fæle, nei, vi har ikke tenkt å kvele deg. Det er bare humor, bilder og kommentarer. En lukka Facebook-gruppe, 62,000 karer. 7 siffra beløp er samla inn til veledighet. Vi har ikke tenkt å stoppe, for gutta skal dra inn mer enn det. Mannegruppa, mannegruppa. Mannegruppa, mannegruppa. Mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa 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 Ottar, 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 mannegruppa Ottar. Ottar.